Det var ikke det hun adresserte direkte i sin presentasjon, nei. Det var litt sånn mellom linjene der, følte jeg at du svarte litt på det. Men hvis du husker, nå sitter du foran en utbygger her. Kan du komme med ordene på, altså hvorfor er du redd for Nalen? Veldig farlig. Nei, jeg er ikke redd for Maren. Du må huske at Asbjørn Ramm, som Maren representerer, ble vel kåret til siste tiårets beste boligutviklere. Byutviklere. Byutviklere, beklager. Som hvor vi er med, også var med å stemme. Så at, jeg tror ikke det er mange som er så veldig kritiske til Asbjørn Ramm. Nå var det et bilde på by, på utviklerne, jeg vel mer. Ja. Og vi prøver jevnlig å få jobb for Maren og Asbjørn Ramm. Kutt av lyden her nå? Nei. Nei? Men fortell om redselen. Det er selvfølgelig det. Vær tydelig med det. Hvorfor altså, er det sånn at en ikke snakker fordi en er redd? Nei, det er ganske enkelt. Vi vil jo gjerne ha jobber senere også. Og så tror vi kanskje at vi kan påvirke utviklerne gjennom prosjektene vi jobber med, fremfor at vi går og sier at det der var noe skikkelig dritt. Men at vi kanskje heller må jobbe med å løfte fram da, de gode prosjektene som finnes. For jeg tror det er en dårlig taktikk å gå og si at utvikler X, Y og Z har laget noe skikkelig ræl, selv om det nok er ganske god konsensus om visse måneder er ganske dårlig. Så tror jeg for et selskap som jeg er en del av, så kan det være en utfordring. Men så skrev jo Erling Fossen, skrev jo ganske frodig her også tidlig i april, om at arkitekter mangler selvtillit og trenger å rette seg opp ryggen og være litt tydeligere på hva de mener. Så er spørsmålet om man har lyst til å være de som eksperimenterer på dette, og være overtydelige eller ikke. Jeg vet ikke. Hva tenker du da, Maren? Jo, jeg tenker jo at for det første så må man jo kunne ha, det er noe med debattklima, altså hvis man er den ene arkitekten som sier noe, selvfølgelig. Men jeg har jo også jobbet som arkitekt, og jeg føler jo altså litt det der med at man som bransje også må kunne stå opp litt i fellesskap, backe hverandre litt, og heller si at ja, men ok, dette er det, den standarden vi har for ting. Man må også kunne si til en utvikler at ja, men det mener jeg ikke er riktig. Og hvis man ikke føler at man har et handlingsrom for det, så er jo det et kjempeproblem. Men jeg tror, som du sier også, det å løfte fram noen av de gode eksemplene, fordi det er veldig lett å peke på liker ikke det, liker ikke det, liker ikke det. Men hva er det de kvalitetsprosjektene vi vil fremheve og ha flere av. Og så har jeg tro også på å snakke sammen. Vi har jo hatt noen samtaler litt sånn i regi av OMA, men vi har snakket sammen arkitekter og utviklere om nettopp hvilke kvaliteter det er, og at man får litt det felles språket. Og så er det jo igjen den der om du er redd for meg, Lars Blindram, det tror jeg ikke, og jeg tror at om man er redd for å miste oppdrag, da blir det veldig sånn dere arkitekter, utviklerne på forskjellige ture, det er ikke sånn det fungerer. Så om noen opplever at det er en risiko, jeg vet om eksempler på det, men det håper jeg jo er unntak og ikke regel. Er det noe dere hører hele veien arkitekturopprøret, og at det her er det utbyggeren sin feil? Ja, det er jo gjerne det. Hallo. Det er jo gjerne det som blir svaret, ikke sant? At alt som er dårlig i arkitekturen i dag skyldes en grådig utbygger. Og så må jeg ofte svare deg da som, ja, ok, men se på Munch-museet da. Se på regjeringskvartalet. Er dette strålende bygninger? Det er ikke noen grådig utbygger som står bak Munch-museet. Men allikevel er det nesten ingen som vil stå inne for det, når det er 10 år etter de vant konkurranse på mystisk vis. Så det er helt riktig å legge ansvaret på en måte der hvor pengene er, men igjen, som jeg sa, jeg synes mange arkitekter er for dårlige til å anerkjenne at de faktisk har en makt, og at de har en ganske stor påvirkning på det bygde miljøet. Kaute, du hører også dette stadig vekk. Det inngår i kompleksiteten. Ja. At det utbygger oss feil. Ja. Er den på? Mm. Ja. Ja, det er utbyggers feil, er det ikke. De
er jo liksom av varierende kvalitet i også selvfølgelig, men hvis man skal liksom ta den diskusjonen der, så kan man jo si at jeg tror kanskje at arkitekter har vært og er litt grann motvillig til å innrømme at det har vært en og er en sterk ideologisk komponent i arkitektfag i tillegg. Altså, det har ikke vært tegnet en klassisk bygning på arkitekthøyskolen som jeg så de 5,5 årene gikk der, og der er det i hvert fall ingen som bestemmer det, men det var faglig hegemoni da. Og det er ikke noe gærent i det nødvendigvis. Det er litt sånn der å kalle modernismen et komplott, det er litt som å kalle barokken et komplott liksom, men det er jo, man har jo stilarter, men allikevel så kan man kanskje tjent ved å anerkjenne at man har en sånn horisont innkodet gjennom utdannelsen og sånn da.